Det ville være en metafilm. Du ville kommentere hvordan du har lavet filmen for svarte. Kan du push? Kan du filme, så skal jeg holde lyd. Ok. Skal den kobles inn hos deg? Får jeg se noe. Er det så vanskelig å forstå hva jeg sier? Stå sånn at du får begge to i et helt urørlig kamera i fem minutter på klokka mi. Hvem kontrollerer kontrolløren? Ja, hvem er det? Ja, hvem er det nå? Og så er det av til meg. Men når tar du... Nei, det teller ikke. Okay. Hva er det han mener? Den pushvagnen? Den forteller. Ikke men. Det hadde ikke hjulpet hvis ikke du hadde hatt kunsten, så hjelper det jo ikke å ha kontroll over mat, maten og bilen. Kontroll? Det har ikke noe med fantasi å gjøre. Nei. Kunst har... Det er diktning. Du skal liksom fortelle en bra løgnhistorie. Det spinner rolle hvis du underholder folk. Det som er morsomt er ikke at det er sant eller om det er løgn, men selve historien. Ja, ja. Du kontrollerer deg selv, ikke sant? Som i stedet. Ja, da har du scenen, ikke sant? Ja, da kontrollerte jeg. Ja, kontrollerte du. Ja, ikke sant? Som er deg. Det filmen skal handle, og ideen din, dramatiske ideen din, er mellom deg og meg, altså filmregissør og filmobjekt. Ja. Ja, men da forstår jeg. Ikke sant? Hvem av oss har overtaket? Yes. Helt riktig. Det skal vise seg.